Það var stilt. Hæ? Síðu hvað? Hva? Síðu hvað? Já, það var bara að skrifa upp liðin, er það ekki að vera lítið af. Þú skal sé hvað? Þú skal sé mý! Æ. Já, vel, við spilum Minecraft. Sånn. Ja. Vi må skaffe wood og drepe noe kyllinga. Ingen mer. Jeg er så fancy, schmancy skin. Oi, hvorfor gikk det ikke an å hogge den ned? Jeg vil ikke. Hvorfor vil jeg ikke? Er det OB da? Spau. Tror du ikke det? Er det ikke OB? Jeg måtte OB! Jeg kan ikke trykke på T, for da ser jeg meg til å spanne opp Diamond Sword. Du, hjelp meg da. Jeg måtte OB. Jeg spiser kyllingen mens jeg hogger hodet. Du må gjøre meg til OP. Du er OP? Nei! Er det? Nei. Først skru ned chatten. Skriv her. OP, OP-er, er godt! Ja! Yippie! Kan jeg få tre nå? Ja. Kan jeg få tre nå? Sorry da. Give me some wood! Fuck you. Amerika! Ok, ok, vi må finne. Oi, jeg fant en hule. Skal vi gå utforske en hule, folkens? Jeg tenkte ikke så mye gutta, men det var litt spil. Skal vi gå utforske en hule, folkens? Ja, men... Jeg lagde crafting til den. Jeg vil ha sverd. Ja, da må du lage deg sverdig. Ja da, altså, jeg vil ha... Ok, ok, ikke lage wood tools. Jeg lager hakket, så jeg skaffer litt cobblestone, takk. Fint. Oh, det trenger vi til hus. Hvem som er flink til å bygge hus her? Kaja. Nei. Jeg har sett huset sitt på Sivoko. Ja, men jeg nekter å bygge hus. Ok, Hake, du gjør det. Ja, du gjør det. Har du sett meg bygge før? Sier jeg filmer som jeg gjør noe spennende. Vent du det? Oi. Nei. Jo, han kan. Han bare tør ikke. Jo, du bygger hus, Hake. Jeg kan vise huset jeg har bygd. Så kan du se om jeg skal bygge. Ok, men vi trenger ikke noe sånn skikkelig fancy-smancy. Vi trenger bare et firkant, ja, en liten boks på det så vi kan overleve. Ja, en firkant er skjellig ting. Ja, da bygger du da, Kaja. Nei! Da har vi et firkant av hus. Hvis ikke skal, så bygger du. Ja, men jeg vil ikke. Ja, da har vi et firkant av hus. Ja. Det blir ikke meg om vi har noe sånn fancy shit. Nei, vi trenger noe fancy-smancy. Nei. Fancy-smancy. Ok. Ok. Skal dere ha sten? Ja. Kan du hogge crafting table og bare kaste det hit? Kaste den ned, mann. Ok, sett ut. Ja. Skal vi bo her, eller skal vi bare grave her og sette ned vegga? Så bor vi her på starten. Ja, vi bor her. Ja, vi bor her. Jeg lagde noe... Koselig sted. Det er iron her. Hvis jeg lager stenakke til oppdrag, så kan jeg ikke gå over iron. Ja. Men jeg vil ha et sverd da. Jeg vil drepe dyr. Hvis jeg får nok. Jeg vil drepe dyr. Dyr. Dyr, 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 dyr. Hvor du roer deg rett ned her? Sorry da. Her. Der er det til en akker. Nei. Det var tegn. Åh. Jeg fikk hakka. Ok, her. Nå skal du få hakka. Nå skal du få hakka. Tusen takk. Bare hyggelig. Ok. Hogar Iron, hva er det da? Hæ? Hogar Iron. Ja, men... Ok. Hvor er det? Oi, hva er det her? Det er sikkert... Det er spawner her, ja. Å, se torch rundt den. Ikke knusen. Jeg har ikke noe torch. Hvor spawner det? Det er zombie spawner. Yes, vi kan lage XP-form, vet du. Ja, den er her. Jeg har én torch, men jeg har litt kull, så vi kan bruke det. Det er 21 torch, da. Hopp inn, du. Kan bli dratt ned vann, ja. Hvorfor ikke jeg går meg unna? Sja. Og så setter vi noen kobbelstene på den her. Jeg skal holde ut kobbelstene, så vi kan bruke det.
Nu hvis jeg går med Vilma, så er det din tur. Jeg har en ekker hus, like men det er en ekker datamus. Jeg har fått med zombiespannet, vi kan også få sånn zombie-hodeskalle, så vi kan gå med sånn zombie-hode. For det passer litt på skinnet mitt, ja. Men ikke mitt. Du er jo gul. Ja! Jeg tenker vi går med zombie-hode, så kan vi liksom vette fast deg til et tre, så bare hopper vi ut og sånn. Jeg er påskekylling. Nei, zombie kan holde ting igjen der. Også, ja. Ja, det er en påskekylling. Du spanner jo zombie er fortsatt. Det er dårlig, ja. Jeg klarer ikke. Gud, nei. Wow, hun gjør, jeg gjør en kjøtt i hånden! Det var kjøtt i hånden. Hva skjer? Zombiene gikk med kjøtt i hånden. De gikk med sitt eget kjøtt. Så de gikk med flesh. De kan jo, de kan plukke opp items. Ja, det kan de jo. Oi. Noen spesielle zombier kan gå og plukke opp items. Oi. Vent, tapper inn i. Jeg må ta den. Jeg sperrer deg ut. Du må ha litt kobbelstål. Det blir så dårlig på episode. Kom igjen. Bra start. Jeg vet. Ja, det er bare knus her nå, skjønner jeg. Den spanner fortsatt sammen der. Det må bare være lys, Rydj. Tok du det kista? Ja, tok det kista uten å dele med oss andre. Hæ? Ja, jeg bare tar med kista her, vi kan få bruke. Oi. Knuset torsk, ja. Ja, og så tar vi sånn vann nederst, ja. Så jeg tar sånn på veggen, da. Sånn. Fikser du det, så skal jeg bare hente iron, og så ordner jeg en bøtte og hente vann. Jeg har bøtte. Å, det var bøtte. Skal jeg ta en sånn vann, ja? Ja. Jeg kan... Det begynner å bli natt. Det går bra. It's been dark. Han har sikkert gått to turer for at vi skal få sånn uendelig med vannkilden her. Ja. Jeg kan lage en uendelig vannkilde utom porten her. Så er det bra. Liksom, liksom. Jeg ser poteten i vannet. Jeg ikke tar opp liksom all mumble-meldingen. Det gjør du. Det blir litt spam og... Det er flaks? Det... Ja. Og det er det. Da får vi bare klippe bort det, selv om det blir hele filmen. Ok, jeg må kanskje diskonnekte for noen dag. Som er sånn, by the way, om dere skriver noen kommentarer, så får vi ikke til å se dem før om sånn 3-4 episoder. Vi skal filme inn om. Vi skal filme inn om noe. Og du skal bare mye på tenkt, altså. Det høres litt rart ut. Jeg døde, jeg. Aha! Lol! Du død? Ja. Hæ? No, you don't say. Det kommer sånn heksesopper. Nei, og det er jo vanlig zombie, da. Jep. Bare med en digger til lunga, altså. Her ser jeg potet. Han var kulle. Jeg skal overraske, altså, så jeg sperrer med kosen. Da er det fint med blokkoteksten her. Hei! Og da skal du skamme. I'm sorry. Det går bra. Jeg må ta telefonen og pappa ringe, vet du. Oi, da var det en sånn edderkopp-spawner shit. Ja, men det trenger vi. Ja, men nå har jeg sett. Det er det. Oi, nei. Hjelp. Det var skummelt. Jeg var lava. Det vi egentlig trenger mest nå, det er mat og kanskje en seng. Eller tre senger. Sopp! Hjelper det? Sopp. Rød sopp. Brun. Ja, brun er det noe. Og så fant jeg lapis. Latfis. Ja, latfis. Ja,
det kan jeg bruke til å lage en sånn blå hjelm. Åh, sånn. Men det vet jo ikke jeg, Osman. Nei, det vet jeg. Ja, så du skal lage til meg. Som du bare, nei, jeg skal lage til meg. Og meg. Ok, da. Da må du lage en tur, da. Er flaggemus farlig? Nei, de gjør ikke jeg nå. Nei. At jeg bare sitter i taket. Nei, den flyer rundt her. Ja, så flyger den da. Nei, flaggemuset går på bakken og tar på butikken og kjøper melk. Ja. Skeletten, jeg dør. I'm done, bro. I'm done. Jeg aner ikke hvor jeg er. Nei, jeg fant enda av spawner. Jeg er veldig close to her, da. Jeg fant gull! Gull? Ja, gull. Jeg tror ikke gull, men... Men jeg fant enda en zombiespawner. Og så fant jeg masse kull. Ok, jeg må kanskje bring din kjell. Og en zombie. Jeg er nødde i en cave, og så er jeg på dør. Og så har ikke jeg noe hunger bar, så jeg må ordne meg en ovn. Men har du fikset spawneren? Hæ? Har du fikset spawneren? Jeg har ikke fikset den spawneren. Jeg... Oi. Jeg finner enda spawner. Åh! Hæ? Finn deg, fiendommer til skjorta, han er til pappa, for dere skal få spise på søndag. Jeg dusjer. Ok, jeg må bare rydde av moren min. Jeg må ta telefonen, jeg må bare kjøpe døra. Zombiefjøs! Jeg må... Faen, jeg har ikke mat. Jeg har mat. Faen, ikke jeg, jeg vet ikke hvor jeg er. Jeg var rett av meg, så. Ja, men nå er jeg langt nede i huttet, da. Er du nede i cave? Jeg var rett opp meg i cave, liksom. Jeg gikk foran meg, nesten. Jeg får inn og se veggen, men. Ja. Ok. Jeg tror jeg skal begynne å bevege meg oppover, men... Ja. Jeg tror jeg brenner arvene, og så kan jeg lage meg en arvepikke. Så kanskje noe sverd. Ja. En ironipikk. Korslig. Det er vel kos, søtt dyr. Det er kos. Det er alltid kos når det er jul. Snart jul, da. Puff. Uff, ja. Det er bare 3 måneder, ja. 3 måneder, nei! Nei, ja. Det er 13 dager, da. Akkurat. 12! Det er 12 dager, tror jeg. Hæ? Så hvor mange dager er det til jul? Det vet jeg ikke. Da skal jeg henge opp julestrøm på, da. Det er ikke det dagen til de blir nå. Vi skal ha item frame, og så skal vi ha sånne leather boots inne, for da ser det ut som vi har hengt opp julesokken. Jeg tar med meg gullet, jeg. For da er det 6. desember. Oi, hva er det her for noe? Det er sikkert gull. Nei. Den er ikke. Den der. Hva mener du med den? Jeg har gått i mange. Mange hva? Mange hulting. Jeg må sjekke om jeg tar opp bygget, da. Ok. Heldigvis. Heldigvis. Fy faen. Rone? Herregud. Rage, altså. Barstrand ja. Rage. Sorry. I dag er det 7. desember. Det er bare noen dager til jul. Her var mye av jo. For en ironi. Faen, jeg trenger virkelig mat. Oi! Jeg kan gjøre en artig vits. Hvor er ringen, eller? Vil du ha iron? Jeg er gjerne det. Her, for en ironi. Skellington! Jeg aner ikke hvor det er. Hva kan du ikke en ting? Hva er det? Åja, jeg fant sånn der... Hva er det? Jeg husker ikke hva det heter. Da er jeg zombiefjøs. Har jeg fått noe? Forstår jeg ikke fått noe hodeskaller fra sommeren. Jeg har drept så mange. En kiste! Wow! Du så du stresset sånn. Sorry! Nei, jeg snakket til kake. Ja. Jeg? Har du snakket? Det er bare jeg som snakker om. Du, jeg er litt sånn der huleting som man finner kister. Jeg husker ikke hva det heter. Mineshaft? Ja, sikkert. Mineshaft? Jeg aner ikke hva det heter. Jeg fant sopp. Det er sopp. Ja, tomme. Det er så mye brunt at vi kan...
Jeg fant bare én, da. Vi har så mye brunt. Enda en kiste. Ta med alle rødsoppen, for at vi har så mye brunt, og så kan vi liksom... Det var bare én. Oi, jeg har så mye brunt, så... Å, herregud, det var jo... Gigantisk! Jeg hater å gå i sånn drag i deg. Enda siste! Jeg møter jo på sånn stygge zombier hele tiden. Du tok på rødsoppen, da? Ja, jeg gjorde det! Så bra! Fuck it. Nei, nå er jeg snart du. Hva sa du, Kaker? Hæ? Du sa noe, da. Det er bare så det var mye zombie. Ah, men da hørte jeg da. Jeg trodde, jeg, ja, da hørte. Jeg trodde du sa noe igjen, og så bare hørte jeg. Ja, sånn. Jeg har tre hjerter igjen. Hvor er dere egentlig? I hule. Jeg er oppe der hvor vi startet. Jeg fant diamant. Jeg tror jeg kan være en creeper spawner. Du! Du! Hæ? Jeg fant en diamant. Skal jeg komme over din? Jeg fant den. I en kiste. Åh, jeg trodde du mente at du skulle inn på veggen da. Nei, jeg finner ingen kiste. Jeg følte jeg måtte si det. Du sa det på en andre måte. Ja, men kjøp. Åh, da! Jævven! Åh, en rød sopp. To. Hæ? Oi, jeg får den. Jeg hoppet ned i en ravine, og så kom den, og så snudde jeg meg. Det stod en skrellet med bladene. Jeg lurte meg nå helt til jeg slo han. Jeg har et spørsmål. Hvordan skal vi finne hverandre igjen? Kjøpe. Ah. Nei, det er gjort. Ja, det er fakt. Ja, vel. Kom opp til meg. Kom opp til deg, da. Ja. Ja. Det er så mye om hvor du var. Det er rett opp. Rett opp, for ja, men... jeg har gått opp 500 blokker rett frem og så igjen hjulet. Jeg vet ikke. Ja, men jeg så et navn det der, så. Ja, det kan være Kaja, for det er ganske ok. Ja, nå er jeg langt borte jeg også, da. Hallo. Jeg har 20 iron. Jeg er på nivå... 11, så du kan ikke skjønne. Altså, når vi bedre opp, altså. Da må bare... Jeg er på nivå... Nivå 60. Jeg fant en mannskaft. Da kan du finne meg! Det finnes bare én mannskaft på serveren. Jeg må fortsette. Det er en pro-generert server med... 512.698 mannskapter, men bare to diamanter. Jeg liker bare å si nei da til hver setning. Ikke irritere meg. Det gjorde jeg før også. Det gjorde jeg før også. Nei, ja. Jeg fant diamond! Er det diamond? Ja, det er riktig ordet. Starter dagen... Nei, smelter iron. Det var 15 diamonds. Nå sa ikke jeg nei da. Trenger vi guld til noe spesielt? Hæ? Trenger vi guld til noe spesielt? Nei. Vi har fire guld. Ok, da kaster jeg fra meg. Nei, ikke kast fra deg guld, selv om. Ja, vi kan bruke det. Du lager bare hakka som går seg i etter prosikken. Jeg trenger ikke guld, nei. Ja, men jeg kaster den. Jeg orsker ikke å plukke den opp. Det er så lat. Hehe, det sier venninna mi også. Kanskje jeg er hund? Nei. Du vet ikke, det skal jeg love deg, du vil ikke være. Tenk deg hvis du ser på videoen, tenk deg hvis du er en sånn stor kakefan. Nei. Hæ? Hæ? Jeg vet hva hun ser på YouTube og ikke det her. Hvis du er venninne av deg, så må du se på. Mhm. Hvis dere er venner, så må du se på.
har venner som ser på. Men, ja. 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 Oi. Masse brun sopp. Ja, ja. Jeg har fire det. Jeg har så mye brun sopp. Ok, Det kan tolkes feil for noen, men det er bare dem med superekle tanker. Jeg tror jeg kanskje skal bevege meg oppover. Bevege deg. Ja, finne dere. Ja, sånn da. For vi har jo gått helt vei hos vei. Vi har gått til Pakistan! Jeg er mye. Jeg vet at det kan være slemt for Pakistan, da. Nei, jeg går jo bare i ring, jeg. Jeg står i parkour over lava. Jeg er sånn skikkelig hardcore... ...ting. Ja, mer er jo. Drepte du en flaggemus nå? Eller noe? Nei. Nå kommer jeg ikke den. Der da. Hva driver du med? Klatre opp her et vannfoss. Det høres ikke sånn ut. Æsj. Æsj. Nei. Hvor er vann? Jeg hoppet av lava. Den ville faktisk. Det var... Jeg hogget nærmene. Og så havnet han nede i lava. Og så hoppet jeg nede i lavaen. Hvor lenge har vi holdt på nå, egentlig? Vi har holdt på i 33 minutter. Da tror jeg vi bare avslutter episoden her. Ja. Så, da prates vi i neste episode, folkens. Ta, ta. Ja, ha det. Ja, ikke avslutter, ja. Ja, uansett. Ha det. Jeg må hogge Ironen her, og så avslutter vi. Ja. Ja. For Ironen her er sånn spesielt, så det er en gud for meg. Det er en gud, gud. Og stiller jeg meg bare inn her, en sånn safe zone, og så bare... Hoppelapis. Jeg skal bruke rame for ikke å dø, så fint jeg det. Ok, ha det. Ha det.